president. Fra 2013 til 2019 mistet 14 kommuner i Hedmark statlige arbeidsplasser, ifølge en oversikt fra Kommunal- og moderniseringsdepartementet. Nord-Odal har tapt 42 arbeidsplasser, Stange 30, Våler 28, Eidskog 22, Åmot 20, Aldal 9, Folldal 7, Løten 14, Rendalen 8, Sør-Odal 6, Tolga 5, Åsnes 3, Ringsaker 2 og Os 1. Samtidig så er befolkningsnedgangen i Hedmark og Oppland på sitt sterkeste siden 1995, og befolkningen sentraliseres til de største kommunene. Synes statsråden at regjeringens sentralisering av arbeidsplasser er god distriktspolitikk? Statsråd Linda Hofstad Helleland. President, regjeringen fører ikke en distriktspolitikk med sentralisering som mål. Tvert imot så ønsker vi å motvirke sentralisering, samtidig som vi jobber for at tjenestene for innbyggerne skal bli bedre, mer tilgjengelig, og at folk skal oppleve en enklere hverdag. Digitalisering bidrar jo til en desentralisering av tjenester, fordi at fra du før måtte reise til et kontor, ta deg fri fra jobb, stå i kø, så kan du nå med et par tastetrykk løse det her fra PC-en hjem. Regjeringen er opptatt av å legge til rette for utvikling og vekst i hele Norge. Vi ønsker at det skal være kompetansearbeidsplasser over hele landet, og det skal være en god regional fordeling av statlige arbeidsplasser. Og i hele vår periode så har regjeringen ført en aktiv lokaliseringspolitikk. Det er om lag 1240 arbeidsplasser som er nyetablert eller flyttet ut av Oslo-området i perioden 2013-2020. Og for eksempel så har vi lagt Norsk helsearkiv til Tynset med om lag 60 statlige arbeidsplasser. Snart skal helsedataservice flytte til Tynset, og det åpnes også for noen stillinger i Trondheim. Stillinger som i dag er plassert i Bergen og Oslo og Trondheim. Hovedregelen i regjeringens lokaliseringspolitikk er at ny statlig virksomhet skal etableres utenfor Oslo og sentrale kommuner i Oslo-området. Det innebærer i praksis at statlige arbeidsplasser og tjenester ofte lokaliseres i mellomstore byer. I 2019 så forsterker regjeringen retningslinjene for lokalisering av statlige arbeidsplasser. Det skal legges vekt på lokalisering i regionale sentra, der virksomhetene har størst potensial for å bidra til det lokale tilbudet av arbeidsplasser. Å styrke de små byene og tettstedene er viktig for å skape et regionalt tyngdepunkt som kan balansere den tiltrekningskraften de store byene har, men også skal de små tettstedene bidra til omlandet og distriktet rundt. Regjeringen er opptatt av at statlige arbeidsplasser og statlige etater skal levere best mulig tjenester. Tjenester som er kunnskapsbasert, digitalisering, gir, president, som jeg sa, nye muligheter for organisering av virksomhetene. Det betyr at endringer som gjennomføres i offentlig sektor både gir bedre tjenester, bedre oppgaveløsninger og mer effektiv ressursbruk. Parallelt med dette så jobber vi for at effektiviseringen ikke skal få uheldige konsekvenser for enkeltområder, og det er nettopp derfor vi jobber så aktivt med lokaliseringspolitikken. Den svake befolkningsutviklingen i innlandet, den skyldes jo i hovedsak, som da resten av landet, fødselsunderskudd, og kombinert med lav arbeidsinnvandring. Og fødselsunderskudd og lav arbeidsinnvandring fra EØS-landene, det ser vi jo også er en trend for øvrig rundt i landet. President, distriktsministeren begynner med å hevde at regjeringen jobber for å motvirke sentralisering. Senterpartiet er uenig i den beskrivelsen. Vi har jo tvert imot sett en regjering som har systematisk sentralisert alt fra politi til trafikkstasjoner til skattekontor og mange andre arbeidsplasser vekk fra spesielt de minste kommunene. Og politiet er jo en av de områdene hvor det har skjedd en kraftig sentralisering. 5. oktober 2018 vedtok Stortinget følgende vedtak. Stortinget ber regjeringen sørge for en reell styrking av de lensmannskontorene som står igjen etter gjennomføring av politireformen. Likevel så ser vi i Hedmark for eksempel at Stange nå har gått fra 15 ansatte politifolk til 1. Koppang har gått fra 6 ansatte til 3. Rena har gått fra 6 ansatte til 2. Hvordan er det en reell styrking av lensmannskontorene på Stange, Koppang og på Rena? Statsråd Helleland.
Ja, president, det er litt pussig at også representanten og Senterpartiet er så opptatt av å understreke at de motarbeider sentralisering. For der Senterpartiet har muligheten til å gjøre noe, nemlig i fylkene og fylkeskommunene når man sitter ved makten, så gjør man jo det samme. Ja, det er faktisk nesten en sterke sentralisering i fylkene hvor Senterpartiet sitter og styrer, enn der staten styrer. I innlandet så ser vi at antall arbeidsplasser er redusert i de minste kommunene med nesten 50% fram mot 2020 fra 2013. Samtidig så ser vi at økningen av de mest sentrale kommunene er på over 50% i samme tidsrom. Dette er en sentralisering som Senterpartiet har valgt å gjøre. Og det er det sikkert gode grunner for. Fordi at man ser at det gir bedre tilbud til sine innbyggere. Og når det gjelder politiet så registrerer jeg at vi har fått 150 flere stillinger i 2020 enn vi hadde i 2013. Det er et politikontoret som det er det viktigste, da det er politiet ut der og mulighet til å oppklare og hjelpe kriminalitet. Mel. President, jeg spurte hvordan denne reduksjonen av antall ansatte var en reell styrking av de tre spesifikke lensmannskontorene, men statsråden valgte å bruke ett minutt på å snakke om Senterpartiet i stedet. Men da får jeg spørre om noe annet. I går vedtok styret i Sykehuset Innlandet at de vil ha et nytt hovedsykehus på Moelv, og de vil legge ned akuttfunksjonen ved Elverum sykehus. Og den beslutningen skal videre til styret i Helse Sør-Øst, og så er det til slutt Høyre i regjering som bestemmer hva som skal skje med sykehuset i Elverum. Senterpartiet mener at det ville være en tragedie for hele regionen hvis vi ikke skal ha et akuttsykehus på Elverum. Det må bestå for å sikre både arbeidsplasser, trygghet og beredskap for innbyggerne i hele Østerdalen. Og det er jo en tjeneste som ikke kan digitaliseres. Hvis du skader deg eller skal føde, så kan du ikke gå på en datamaskin. Da må du på et sykehus. Mener digitaliserings- og distriktsministeren at det er bra for regionen i Østerdalen hvis akuttfunksjonen ved sykehuset i Elverum forsvinner? Statsråd Helleland. President, dette er jo en beslutning som helseministeren skal ta på et tidspunkt, og derfor så blir det uryddig av meg å kommentere det her i Stortinget i dag. Og så forstår jeg at det er problematisk for Senterpartiet at jeg bruker min tid på å minne om at Senterpartiet selv driver en sentralisering der de sitter med makten og politisk ledelse. Jeg skjønner at det er ubehagelig å bli minnet om det all den tid Senterpartiet er mest opptatt av å kritisere staten for at man sentraliserer. Men det er interessant å se at også Senterpartiet ser at det er viktigere å gi gode tilbud, øke tilgjengeligheten til innbyggerne framfor å holde fast på kontorer og gamle strukturer. Og når vi ser også at veksten i antall statlige arbeidsplasser økte offentlig administrasjon, ikke til politi og sykepleiere under Senterpartiet, så var det naturlig for meg å kommentere det.